meg de korte protesene mine. Jeg bruker jo to sett. Disse her, de er mest til terrenggåing, kan du si. Der har jeg egentlig bare den hylsen som er beinet mitt, og så har jeg en fot som er plassert under. Da får du mye bedre balanse, og gjør at du snubler mye mindre rundt omkring, og du kan være en større ressurs til å bruke kreftene dine på andre ting enn å holde deg selv oppe. I tillegg da, så bruker jeg jo lange proteser. De protesene, de er basert på et elektronisk kneledd. Det er jo samme type hylse oppå. Og hvis jeg bare får dem ut herfra nå, skal jeg se. Sitter godt. Her, kanskje. Så er det basert på her at du har en datachip inni denne, og disse må jeg da lade i alle fall minimum annen hver dag. Og det gjør det litt vanskelig på denne ekspedisjonen uten at du har noe bistand til å få ladehjelp. Dette her er et kneledd som jeg var, i alle fall de har sagt, den første i Europa til å bruke på begge bein. Og det fikk jeg da i 98. Og disse bruker jeg da mer på i normalt terreng, holdt jeg på å si. Veier og gater og der jeg ønsker å være høy og mørk, holdt jeg på å si da.